Det skulle være en hyggelig venninnetur til en gammel hytte ved sjøen. De ante fred og ingen fare. Fantastisk! Å, Gud! Nå skal vi kose oss! Ja, gjett om vi skal. Middag? Det noen som har tenkt på middag? Nei, fader! Helt til en fatal beslutning ble tatt. Vet du hva vi gjør? Vi plukker blåskjell. Her? Det passer jo kjempegodt til hvitvin. Så mye hvitvin. Det er ikke manko på hvitvin. Ikke akkurat. Skål! En beslutning ingen kunne ane rekkevidden av. Det var veldig deilig. Det var så godt. Men er det ikke sånn en regel om blåskjell? At de må hentes på mer enn en meters dyp? Sånn blåskjellvarsel, hva er det for noe? Sånn at man kan ringe en blåskjelltelefon for å liksom sjekke? Blåskjellvarsel? Blåskjelltelefon? Det er det dummeste jeg vet! Skål da, jenter! Og som gjorde resten av turen til et sant helvete. For han ute og reiser hele tiden, og ungene, de jo litt av... Er det noe på ferie, jenta mi? Nå er det går fint. Ok. Gisken og Arman. Andrea Brein Håvik. Jævla blåskjella! Det er i hvert fall ikke blåskjella. Det må være noe annet. Det var jo voldsomt, da. Med Heidi Goldman. Oi da. Har du sjekket? Blåskjellvarsle. Nå må vi holde hodet litt kaldt her, jenter. Nå gjemmer vi hjemme. Hold opp, vi skal kose oss. Kan ikke la det her ødelegge for oss? Herregud da, dette går jo over det. Jeg er ikke med. Med edel Hammersmark Jervann. Å, fader. Blåskjellvarsle. Har du problemer med smuss som det er vanskelig å få opp? Ja, der kan jeg anbefale GIF. Tørm opp. Kommer snart til en kino nær deg.